Takk, president. Mulig det blir mer sang senere i kveld, men ikke nå. Norsk arbeidsliv er under kontinuerlig omstilling. Nye teknologiske muligheter, globalisering, migrasjon og en aldrende befolkning gjør at endringene er hurtige, og behovet for omskolering og kompetanseheving vil være økende. Da Høyre kom inn i Kunnskapsdepartementet, børstet vi støv av kompetansepolitikken. I 2020 la vi fram kompetansereformen Lære hele livet. Målet med den var at ingen skal gå ut på dato i norsk arbeidsliv, samtidig som vi skulle tette gapet mellom hva arbeidstakerne har av kompetanse og hva arbeidslivet faktisk trenger. I 2021 fulgte Solberg-regjeringen opp med fullføringsreformen i videregående opplæring, en historisk utvidelse av retten til å fullføre videregående skole. Det var fordi vi så at dagens skolesystem må utfordres, og at det må stimuleres til flere fleksible modeller, hvor en kan starte når som helst i året og søke seg inn når behovet oppstår. Vi prioriterte kompetanse. Regjeringen fremmer flere grep i budsjettet som svekker kompetansepolitikken. For på tross av at det lyser i stille grender, takket være Senterpartiet, som nå løyver milliarder til grendeskolene, står det verre til med bransjeprogrammene. Bransjeprogrammene som løper ut fra partene i arbeidslivet, er viktige for å sikre omstilling i norsk arbeidsliv. En nylig evaluering fra Fafo viser at bransjeprogrammene har nådd målgruppen, og at de har truffet særlig de med lav formell kompetanse, som tradisjonelt deltar lite i etter- og videreutdanning. Og under høringene både i 2021 og i 2022 var det store flertallet enige på viktigheten av dette. I en tid hvor nettene blir lange og kulda setter inn, så velger regjeringen å lulle det litt inn. Hvis ingen sier kutt, men heller lavere nivå, vil alle sammen tro at kompetansen skal bestå. Men det er et faktum at regjeringen i sitt budsjett kutter i midlene til bransjeprogrammene og modulbasert opplæring. Og det er uheldig at regjeringen nedprioriterer kompetanse i en tid hvor samfunnet står overfor stor omstilling. Skal næringslivet få den kompetansen som er nødvendig, så må det investeres mer i kunnskap og kompetanse, ikke mindre. Høyre er bekymret for at manglende prioritering av dette vil hindre nødvendig omstilling. Under pandemien så var kompetanse en viktig del av krisehåndteringen, og gjennom Utdanningsløftet 2020 ble det tilrettelagt for at flere permitterte og ledige kunne fylle på med kompetanse. Mye styres av ideologi med denne regjeringen, og denne uka satte regjeringen, anført av Rødt, nok en spiker i kista for bemanningsbyråene. En bransje som kobler arbeidstakere og kompetanse med arbeidslivet. En bransje vi trenger for å inkludere flere og beholde konkurransekraften i norsk arbeidsliv. Hei sann og hopp sann, dere burde være glad, for denne regjeringen, den har alt dere vil ha. Det var det nok mange som tenkte før valget i fjor, men mye var faktisk bedre før.